Der kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der. Thank you.
De tønne der. Det var siste.
Bra. Thank you.
aus den Augen verloren!
utvalget skal til Tyskland. Shit. Vet du hva de prøver å lage med, da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette i makt. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Ah! Ikke la dem slippe unna. Thank you.
Kuppel! Schritt weiter!